Covid-smitta tilbake for fullt, i alle fall i Europa, og vi ser daglig økende tendenser, smittetendenser også her i landet. Og vi har jo fått registrert nå at det har aldri vært så mange smitta i landet per dag siden pandemien begynte, som det har vært nå siste dagene. Og da er det greit å ha kommuneoverlegen i studio. Er dette her som forventet, Olav? Ja, Det forventer at vi får en stigning i smittetallene nå utover høsten og vinteren. Så det er ikke helt uventet, nei. Så dere visste om dette her allerede i sommer? Nei, vi visste jo ikke nøyaktig hvordan dette ville komme, men prognosene har jo sagt at det vil komme igjen en ny bølge, og vi har sett for oss at den ville komme utover høsten og vinteren. Når andre infeksjoner også har en tendens til å komme tilbake. Vi vet jo at det har jo snudd opp ned på samfunnet på mange måter det her. Er smittesituasjonen like dramatisk nå som man var i mars og april? Vi tror vel at vi oppdager mange flere tilfeller. Vi tester atskillig flere, sånn at vi oppdager nok flere av de som er smittet enn vi gjorde i mars og april. Er det noen forskjell, Nora, i sykdomsbildet? Er det forskjell på hvor mange som blir smittet, og hvor syke det blir i forhold til tidligere i år? Det er jo forskjell på hvem som blir smittet, for det første. Det er flere yngre som blir smittet nå, og de blir ikke alltid så veldig syke. Og det er færre eldre, og færre innleggelser på sykehus så langt. Heldigvis. Betyr det at vi har lært noe av det som foregikk tidligere i år? Både dere som legestand og vi som vanlige mann i gata har lært seg å håndtere dette her på en bedre måte? Vi har jo lært mye mer om denne infeksjonen, om viruset, om hvordan denne pandemien arter seg gjennom alle de innsamlet data som er gjort. Og slik at Folkehelseinstituttet som overvåker dette her hos oss, de har skaffet seg mye mer kunnskap, som også er grunnlag for de anbefalingene som de gir til oss. Og kommunene, dere har jo blitt mye flinkere også, både til å smitte, eller få spore smitta og isolere dem som er smittet. Hvordan jobber dere med det, Olav? Ja, siden i sommer så har vi jobbet etter en strategi som vi kaller TISK, på en forkortelse, som mye annet. Det betyr at vi tester mange, mange flere, alle som har symptomer og har mistanke om at de kan ha koronasmitte, de får komme til testing. Og så isolerer vi raskt de som er positive, de som tester positivt, og så smittesporer vi. Altså vi prøver å finne ut hvor smitten kommer ifra, og hvem de som er smittet har hatt kontakt med, og så setter vi de i karantene. Hvordan jobber dere med det? Er det rett og slett gammeldags detektivarbeid? Ja, det er en slags detektivarbeid. Altså det er å prøve å finne og nøste i dette. Så det handler om å snakke med den, pasienten, for det første, og få vedkommende til å fortelle hvem som han har vært i kontakt med, og hvor han kan ha fått smitten, og så setter det inn i et system. Og heldigvis har vi siden i vår fått et digitalt system som hjelper oss å lage mer oversikt over situasjonen. Ja, men hvis jeg hadde registrert en smitte, hvis jeg har vært smittet, og jeg har vært en tur på trening, jeg har vært en tur på Moa, jeg har vært og vasa litt i byen, og jeg har jobbet sammen med 28 personer her. Hvordan har dere ville jobbe da for å finne ut hvem som skal isoleres ut av denne gjengen her? Da må vi først spørre deg når du fikk symptomer. Hvis du har fått symptomer allerede. Hvis du har fått symptomer, så spør vi når begynte dette. Og så går vi 48 timer tilbake i tid, og så finner vi ut hvem du hadde såkalt nærkontakt med i den perioden. Altså 2 døgn før du fikk symptomer. Eller 2 døgn før du testet positivt. Og så prøver vi å overlate vi litt arbeid til den smitta selv, så sant han klarer det, med å sette opp
en oversikt over de han har vært i kontakt med, og kanskje til og med være litt i forkant og kontakte de selv, slik at det ikke kommer sånn overraskelse når smitteteamet tar kontakt. Kanskje det var litt vanskeligere hvis jeg har vært på trening sammen med en haug med andre folk. Jeg har vært på kino sammen med en del folk. Det er mange mennesker du passerer og krysser i løpet av en dag. Ja, det kan være mange. For noen er det mange, selvfølgelig, og for andre er det litt færre, og da er det bedre oversikt. Og noen har jo på en måte kanskje hatt en slags mistanke om at de kunne være utsatt for smitte og tatt forholdsregler, og det skal man gjøre. Så vi har blitt flinkere, vi har lært litt, vi vasker hendene våre veldig mye mer, og vi holder den berømte meteren, eller kanskje to meter av og til. Men har vi fått bedre utstyr nå? Har vi svar på testene? Kommer det mye, mye raskere nå? Hvor fort går det an å få svar? Ja, vi akkurat i disse dager så lanserer vi for det første digital påmelding for test. Til nå så har man ringt inn og meldt seg på. Og så blir man satt opp enten samme dag hvis det er kapasitet til det, eller dagen etterpå. Og så har vi bedre digitale registrering av eller den som skal testes, slik at beskjed går digitalt og mye raskere inn til laboratoriet, og så får vi raskere svar ut via Helse Norge, der man selv kan gå inn og logge seg inn og finne ut om når en gang testen er ferdig og bekreftet, så blir det svar om den er positiv eller negativ. Hvis jeg tar en test i dag klokka 12, hvor lang tid tar det før jeg får et svar? Så forhåpentligvis dagen etterpå. Okay. Kanskje litt ut på dagen. Mm. Og i noen tilfeller kan det gå raskere, og i noen tilfeller hvis det er helg og sånn, kan det gå litt lengre tid. Det har jo vært gjennomført en del tiltak nå de siste dagene i forhold til innstramninger og sånt. Kan vi, med dine prognoser, tror du vi kan forvente at ting blir strammet enda mer inn? Skolene stenges, og det vi var borte i februar, mars, eller januar, mars-april? Vi kan vel ikke utelukke at det kommer strengere tiltak. Skolene ønsker vi å holde åpne så lenge vi kan. Det kan være at man kan ta ut klasser, eller kohorter, som vi sier, i skole og barnehage for å få kontroll. Og hvis man misser helt kontroll, så kan det være aktuelt å stenge en skole for kortere tid, men da må vi vurdere det nøye. Mm. Så det er ikke fullt så dramatisk oppleves det nå, da, som vi opplevde det tidligere i år? Vi har jo en strategi med at ved å teste denne TISK-strategien som jeg nettopp fortalte om, at vi kan prøve å leve tilnærmet vanlige liv da, så lenge det går. Og så er det de nasjonale reglene vi har å forholde oss til, og hvis det blir mye smitte i en hos oss for eksempel, så kan det hende vi må stramme inn og lage litt strengere regler hos oss for en periode. Du, det er, jeg tenker litt på Olav, det er jo at nå snart kommer influensaen, den vanlige influensaen, over oss. Vi ser at Norge har fått for lite vaksine, vi har bestilt 1,6 millioner og fikk 1,2 eller noe sånt. Er det grunn til bekymring? Har alle dem som har behov for den ordinære influensavaksinen fått den? Vi holder på å vaksinere nå. Vi fikk vaksiner i forrige veke, og vaksinasjonen pågår. Og vi har bestilt så mange vaksiner som vi aldri har gjort før i nye Ålesund, inkludert de gamle kommunene. Og den skal vi fordele ut til risikogrupper og til helsepersonell som jobber med pasienter fram til 1. desember. Du tror vi har nok, er det det du sier? Nei, og da håper vi å kunne gi til flest mulig av de da. Men vi ser at etterspørselen er stor, og at folkehelsa melder om at de er i ferd med å gå tom, og at det er vanskelig å få nye forsyninger da. Og så er det sånn at de resterende gruppene må vente til etter 1. desember før de kan eventuelt få vaksine. Mm. Men hvordan er det når influensaen kommer for fullt? Nå har vi vært koronaen driver og luska i systemet. Går det nå å være ekstra uheldig å få både influensa og covid-19 samtidig? Ja, det går an, ja.
Det gjør det. Det to forskjellige virus, og, eller at den kan få det om ikke akkurat samtidig, så etter hverandre kanskje, og det jo en alvorlig situasjon for mange. Mm-hmm. Vi husker svininfluensaen for noen år siden, masse vaksinering på Color Line stadion, folk sto i kø som vi kanskje ikke har sett siden krigen, den som opplevde den. Mm. Er det den type vaksinering vi kan forvente oss når covid-19-vaksinen en gang kommer? Ja, vi må planlegge for en type massevaksinasjon. Men i første omgang så regner vi jo med at vi er jo ikke sikre på hvor mange vaksinedoser vi får i gangen, og det kan hende vi først må prioritere de mest sårbare gruppene, og at vi da kan vaksinere målrettet over tid. Men hvis vi får veldig mange vaksinedoser som er beregnet på folk flest, så må vi tenke masse vaksinasjon, ja. Mm. Jeg måtte først sitte her og har litt mer kunnskap og kjennskap og informasjon. Når tror du denne vaksinen kommer? Nei, vi håper jo den kommer nå i løpet av, altså der er jo det vi kaller for vaksinekandidater ute som er lovende og som vil kunne komme mot slutten av året. Men jeg tror ikke den blir tilgjengelig for oss før vi er gått ut på nyåret og kanskje framover vår og sommer. Dette vet vi ikke nøyaktig. Det er mange, mange ubesvarte spørsmål når det gjelder akkurat på hva måte og hvordan den kommer, denne nye vaksinen. Mm. Men en ting er helt sikkert, at inntil den kommer så må vi oppføre oss som vi har gjort det siste halvåret. Mm, vi må holde avstand, vi må vaske hendene, og så må vi hilse på litt andre måter enn hva vi har brukt gjort tidligere om året. Tusen takk skal du ha. Det må vi gjøre, Olav. Og det er bare siste oppfordring. Hold avstand og vaske hendene.